Smerter i korsryggen en av de vanligste årsakene til nedsatt funksjonsevne i verden. Det kan finnes flere kjelder til disse smertene. Moddic-forandringer en av dem. Kort fortalt Moddic-forandringer endringer i den delen av ryggvirvlene som ligger inntil ryggskivene. De kun synlige på en MR-scan, men disse små endringene kan forårsake store smerter. Moddic-forandringer har fått navnet sitt fra den amerikanske røntgenlegen Michael Moddic, som beskrev forandringene for første gang på 80-tallet. Vi vet fortsatt lite om hva som forårsaker Moddic-forandringer, men det kan foregå som dette. Du har lenge vært plaget med ryggsmerter som kommer og går, men nå har smertene begynt å dukke opp oftere, og de er sterkere enn før. Så du gjør som en bør, og går til legen. Men legen din klarer ikke å identifisere årsaken til smertene. Du får råd om at du skal røre på deg så mye som mulig, og ta tid til hjelp. Du prøver å følge legens råd, men smertene fortsetter over vekene og månedene som kommer. Hverdagslige aktiviteter blir en utfordring, og den vonde ryggen følger deg overalt. Etter hvert går det også ut over nattesøvn, og enkelte dager klarer du nesten ikke å stå opp. Du går til kiropraktor, til akupunktør og på flere legebesøk. Du går på smertestillende, du leter etter svar på nettet, og du trener så ofte smertene tillater det. Du prøver alt, men ingenting ser ut til å hjelpe. Derfor henviser legen deg til MR-scan for å undersøke ryggen din nærmere. På bildet synes en forandring på en ryggvirvel. Noen røntgenleger vil kanskje kalle det beinmargsødem, VESC, dekkplateforandringer eller fettvevsinfiltrasjon, men de beskriver alle den samme endringen vi kaller Moddic-forandringer. Endelig har du en forklaring på hvor smertene kommer ifra, og det er jo bra. Men legen din forklarer deg at Moddic-forandringer ikke er en diagnose. Så hva er det da? Forskere har nå 3 ledende teorier til hva som forårsaker Moddic-forandringer. Teori 1. Mekanisk årsak. Moddic-forandringer oppstår nesten alltid der det er en alderspreget ryggskive. Siden den ene skiva fungerer dårligere, må virvlene rundt bære mer vekt for å beskytte skiva, og det kan oppstå mikrobrudd. Kroppen reagerer da ved å sende inn immunceller for å reparere mikrobruddene, og denne prosessen blir synlig på MR-bilder som en Moddic-forandring. Teori 2. Autoimmun årsak. Autoimmun betyr at kroppen angriper seg selv. Den innerste delen av vevet i ryggskiva ligger vanligvis gjemt bort fra kroppens immunforsvar. Noen ganger kan det oppstå sprekkdannelser i den ytterste delen av ryggskiva. Det innerste vevet blir da presset ut og møter immunforsvaret for første gang. Immuncellene vil se på dette nye vevet som fremmed og gå til angrep for å beskytte kroppen. Igjen blir denne prosessen synlig på MR-bildene som Moddic. Teori 3. Infeksjonsårsak. En skade oppstår i ryggskiva, og bakterier vi vanligvis ikke finner der, får plutselig tilgang. Disse bakteriene begynner å produsere avfallsstoffer som kan sive ut fra skiva til ryggvirvlene. Immunforsvaret kommer til unnsetning, en betennelse oppstår og blir synlig på MR-bildene som Moddic. Ingen vet altså sikkert ennå hva som forårsaker Moddic-forandringer. Siden årsaken til forandringene fortsatt bare er teorier, gjelder det samme for behandlingen. Antibiotika mot infeksjon, fjerning av skiva ved operasjon, medisin mot beinskjørhet og immunmodulerende terapi er kun noen av behandlingsforslagene knyttet til de 3 teoriene. Men for hver foreslåtte behandling kan det være både forutsette og uante bivirkninger. Feil behandling kan i verste fall gjøre vondt verre. Det er frustrerende å ikke kunne få behandling når du vet hva som feiler deg. Denne frustrasjonen deler legene og forskerne som jobber med ryggsmerter. Men før vi vet hva som forårsaker Moddic, kan vi altså ikke begynne riktig behandling. De siste årene har det vært en stor økning i antall forskningsprosjekt knyttet til Moddic-forandringer og ryggsmerter. Og for hvert forsøk som har vært gjennomført, kommer litt nærmere en forståelse av hva Moddic er og hva type behandling som er best. Men inntil videre vil det være en individuell vurdering hos legen din hvordan ryggsmerter skal behandles.
Skulle du få påvist Moddic-forandringer, det et par ting du burde vite. Ikke alle med Moddic kjenner smerte, og hos noen kan smertene gå over av seg selv i løpet av et års tid. Andre opplever store smerter i flere år som hemmer deg både i hverdagslige gjøremål, på jobb og ved fysisk aktivitet. Men forskning har vist at det ikke gjør mer skade i ryggen å røre på seg, så det er ikke farlig å holde seg i aktivitet innenfor smertegrensen. Prognosene for de med langvarige plager er usikre, så det er lurt å snakke med legen din om mestringsstrategier. Sammen kan de finne ut hvor mye aktivitet du tåler. Inntil vi vet sikkert hva Moddic er det beste en kan gjøre å leve livet sitt så normalt som smertene tillater det. Og i mellomtiden skal du vite at det er mange som jobber for å finne ut hva Moddic-forandringer er, og hvordan de skal behandles.